kommer gammel kjæring. Au! Nydelig. Veldig godt. Bra, veldig godt. Litt synd at jeg glemte å ta med de tomatbønnene. Ikke sant? Det kunne vært sånn English breakfast. Ja. Perfekt. Men det funker, da. Ja, ja. Bacon og egg og toastbrød er luksus, altså. Det er sånn hotellfrokost. Pluss med vakkert utsikt. Perfekt. Med te. Med te. Og skal vi drikke hva heter den i kveld? Irish kaffe. Irish kaffe. Ja, vi kan drikke Irish kaffe i kveld. Ja. Skal vi rydde litt? Vi skal til Rjukan. Heter det Rjukan, eller? Rjukan. Rjukan? Ja. Ja, Rjukan.
Ja, så får vi se hva Rjukan har å by på da. Ja. Kanskje vi skal google det først, så vi ikke drar dit, og så er det bare én butikk der. Nei. Ok, jeg kan prøve. All right. Og neste gang vi drar hit til Telemark, så kan vi jo dra på Gaustatoppen. Ja. De har Vimork museum, Ja, Gaustadbanen, Gaustadbanen opp til Gaustatoppen. Fjellvågen til Hardangervidda. Ja, hva er det? Oi, wow, båttur til Hardangervidda. Mm. Ja vel. Klatrepark. Oh. Ja. Solspeilet. Der, Rjukanfossen. Rjukanfossen, ja. Ja, den kan vi dra på. Du kan bare søke den Rjukanfossen, eller? Jeg har jo ikke nett her ute. Jeg har jo så dårlig internettselskap. Stakkars deg. Telia, skjerp dere. Rjukanfossen. Sånn. Er det en time å kjøre En herfra? time unna. Nei. Jo, Å, herregud, så fin. da bør det faen meg være fin også. Veldig fin. Åh. Jeg gleder meg å gå over brua, altså. Hæ? Ja, det er litt ubehagelig. Den er jævla veldig høy. Oi, ja, skikkelig. Og tenk hvis du skal hoppe der. Æsj. Det er langt ned. Ja, veldig. Livredd for å miste telefonen. Sånn. Prøv å filme litt på andre siden. Pass på mobilen du ikke mister. Det var ekkelt. Skal vi løpe, begge to? Hæ? Skal vi løpe? Ja, løp du. 1, 2, 3, gå. Neimen. Du sa jeg skal løpe. Ja, jeg løper ikke. Ikke hopp på brua. Åh, fy faen. Her kan du hoppe i strikk på sommeren. For de som Her? synes det er gøy. Det er jo her. Ja, det er der, ja. Yes! Vi overlevde. Det var ekkelt. Sånn, nå var det ferdig da. Jeg er klar for Rjukanfossen da. Ah, yes. Der er en liten foss. Ja, det er ikke den fossen vi skulle til da. Nå er vi på vei ned til Rjukanfossen, hvor det skal være en veldig fin foss å se på. Det er en foss. Det er en foss. Ja. Det er egentlig det. Det er ikke noe mer enn det. Grunnen til vi går er fordi de har stengt av veien her oppe, så det er sikkert utenfor sesong, så får de sikkert ikke kjørt ned. Og der, ja. Oi. Der nede. Ja, nå har det jo ikke regnet da, på Det er ikke så sikkert 2 veldig mye. uker da, så det er sikkert ikke en dritt med vann der. Hvis det der er fossen, så er det ganske skuffende, altså. Vi får se når vi kommer ned. Ja, da har vi kommet frem. Det var jo litt antiklimatisk. Det har jo ikke akkurat regnet på 2 uker da, så det er det. Så det var det. Det er fint det der. En liten foss. Det er en liten et eller annet.
Der eller her? Det blir for kort. Det blir for kort. Så må han med der. Det var det. Thank you, tree. Vi er heldige, altså. Ja, herregud. Vi har det godt. Altså, det var fint vær. Det stod jo at det skulle regne hele helgen. Ja. Tenk det. Så fikk vi det fine været. Mm. What are you saying? I'm saying I don't think it happened. No? I think she's kind of stalled out there. Oh, no. I know. Ori. Oh. I mean, you do. Er du klar for å dra hjem? Ja, veldig klar. Takk for turen. Takk for turen. Takk for turen.